vi settes jo inn i et fellesskap en 11-12 dager. Og det var jeg veldig redd for, hvordan vi skulle holde ut der liksom. Wenche Myhre er aktuell i den nye sesongen av Hver gang vi møtes på TV 2. Selv om hun er en av Norges mest legendariske artister, skulle det gå 4 sesonger av det musikalske Feel Good-programmet før Wenche var klar for å delta. Jeg vokste så tidlig opp i denne bransjen, og det at jeg var med nå, det var moden tanken i hodet mitt, at nå hadde jeg lyst på noe nytt, ikke til å titte tilbake, men jeg hadde lyst på å gå videre. Og jeg gledet meg til å bli kjent med unge, nye, spennende artister og kollegaer, og en utfordring å synge deres låter, ikke minst. Det var jo det som lokket meg i første omgang. I Hver gang vi møtes får Wenche selskap av Jørn Hoel, Ravi, Unni Wilhelmsen, Admiral P, Henning Kvitnes og Eva Weel Skram. Den snart 69 år unge artisten innrømmer overfor seoghør.no at hun var spent på å bo så tett på de andre artistene på Kjærnes gård under innspillingen. Vi settes jo inn i et fellesskap en 11-12 dager. Og det var jeg veldig redd for, hvordan vi skulle holde ut der liksom. Men det viste seg i midlertid at Wenche Myhre hadde intet å frykte. Første gang vi satte oss ved samme bord, så var de tankene, det var fantastisk. Og få lære å kjenne disse kollegaene og få gode nye venner. Og det var veldig fin opplevelse i karrieren min, og veldig mye nyskapende, så det er ikke noe å sette seg ned og tenke tilbake. Wenche Myhre har selvsagt ingen planer om å pensjonere seg som artist. Hun satte stor pris på å delta i Hver gang vi møtes, men velger å bruke mimreprogrammet som inspirasjon for hva hun skal gjøre i fremtiden. Du må aldri tenke sånn, du må ikke komme i mål, vet du, du må ikke det. Så jeg tenker ikke på at dette var det fineste jeg gjorde. Nei, dette ga meg enda mer inspirasjon til å gå helt nye veier. Så jeg får lov å holde på, og det er det jeg er veldig takknemlig for.